Sånn, da vi på. Ja! Velkommen skal du være til Garmisch-Parkenkirchen. Nei da, men ikke 1. januar og nyttårshopperen. Det bare jeg og Tom som er ute og kjører en Neopland Skyliner, og vi tok oss den frekkheten å kjøre rett inn på det området her. Det var åpent, så vi tenkte bedre å spørre om tilgivelse enn om tillatelse. So for if you don't understand Norwegian guys, hello and welcome to Germany. We are now outside of the famous ski jump here in Garmisch-Partenkirchen and we are now just breaking the law and driving the Neopland Skyliner into this Olympic area here. So we will now take some quick picture before the police will come and kick us in the butt. Jeg skal bare ta noen bilder, Tom, så du kan forklare litt om turen vår, ja, ja. Hva vi holder på med, og så... Jeg tror vi skal klare det. Ja. Ja. Altså, nå vi jo tilbake igjen i Tyskland etter noen fantastiske dager i Nord-Italia. Vi har jo da sneilet opp de bratteste bakkene, de vært opp på de høyeste toppene, med en 14 meter lang buss, to etasjer, og med 510 hester i baken, så var det ingen problem å komme hverken opp eller ned. Så nei, det har vært en fantastisk reise i en fantastisk buss. Ja. Magne vil jeg skal filme meg selv. Ja, skal vi se. Sånn. Der. Oi. Jeg ser meg selv. Yes, bak meg så ser du altså denne Skylineren. Den har bare 44 seter. Og de sitter vanvittig godt, de som velger de setene. Sjåføren han har en sov-som-sov-plass. Og det litt fordi at dette her en buss som har trappoppgangen bak førerplassen. Det vil si at da får du litt mindre plass å bevege deg på. Litt for lite for Magne, akkurat på grenseland for meg. Men vi fant en posisjon som vi trivdes med, og vi klarte mange, mange mil, og vi hadde klart enda flere mil og dager i den bussen. Ja, man kunne hørt veldig mye mer enn det her, altså. Ja. Tingen jo den at når vi ute og jobber som vi gjør nå, ja, så man jo også på film. Altså, man gjør så mye, man skal kjøre buss, man skal teste egenskaper til bussen, man skal filme, ta bilder. Vi i trafikk, så vi får ikke alltid det vi skal ha, og vi må sette opp kamera, stativ, rygge bussen tilbake, kjøre fram. Det mye som skjer, sånn at vi må på en måte hele tiden tilpasse oss. Så to dager på veien for lite, faktisk. Ja. Altså, det vi merker det at vi blir... Vi trodde jo vi skulle bli slanket dette her, for vi løper jo veldig mye med kamera fram og tilbake, men det gjør vi altså ikke. For det vi er flinke til, det å spise god mat. Så når vi er kommet frem til mål, og det som en god turbussjåfør skal gjøre, det å få parkert bussen, rydde den, passe på at alt klart i dagen etterpå, og så gå og få seg en skikkelig god middag før man legger seg. Og det vi flinke til. Og så vi også flinke til både frokost og lunsj og mellommåltid, både foran og etter. Ja. Så det tar på. Vi er generelt flinke til det meste, ja. Så det vi gjør nå, Magne, det må du forklare. Nå kommer jeg til å be Tom om å sette på kamera veldig snart. Nå har jeg satt opp, så det er innstilt og klart. Nå skal vi kjøre forbi Garmisch-Partenkirchen med en Neopland Skyliner. Dette her tror jeg ingen har gjort før oss, i og med at det trolig ikke er på. Nei, det er ikke mye lovlig. Så dette her kan jo bare gå bra. Ja. Men har ikke vi stått her, akkurat her for 14 dager siden? Jo da, vi har vært her før. Vi liker å reise tilbake til akkurat det samme stedet. Ja. Men da var det midt på natta. Det var midt på natta. Så det så vi ingenting. Nei. Men vi har i hvert fall vært her. Ja da. Så nå står ting klart der. Jeg kommer til å rygge bussen tilbake, og så kjører jeg forbi en tur. Skal bare snu kamera her igjen? Ja, gjør det. Så kan du forklare litt. Se hvor er kameraet da? Du vet fingeren min overalt. Yes, beklager. Her er kameraet. Og der er Magne. Det som han skal gjøre nå, det å få snudd bussen. Ja, vi har passasjerer med oss. Det har jeg jo ikke nevnt da. Men de er ansatt av MAN. Og ja, følger med altså at ikke vi gjør så veldig mye galt. Eller at de rett og slett bare synes det er gøy å være på tur. Med lønn. Noe vi ikke. Sånn, da fikk jeg satt i gang kameraet. Ikke verst. Yes, da tar han seg en runde her inne. Det er jo som sagt ikke så veldig lovlig, men ingen har vært å kaste oss ut enda. Og når vi kom inn her i sted, så var det et forferdelig regnvær. Det var sånn at jeg gikk ut for å finne en posisjon for å parkere bussen, og før jeg var inne igjen, så var jeg altså like blød som om jeg hadde vært i dusjen på morgenen. Det som jeg også vil si om bussen, det er at den har en MAN D26-motor i hekken, 510 hester, koblet sammen med en MAN Opticruise girkasse på 12 gir. Det er jo
utgangspunkt en ZTF-girkasse som man da har videreutviklet og optimalisert for sitt bruk. Det som vi merker oss når vi kjører denne bussen her i bratt terreng, det det at den en smule treg. Girvalgene like treg som det jeg prater nå. Og når vi da kommer til noen hårnålsvinger og skal gire, så har vi opplevd faktisk at vi har rett og slett måttet begynne på nytt. At den har valgt å tenke så lenge at det ikke har vært mulig å få den gjennomført uten å starte på nytt. Yes. Nå er det Magnus som prøver å indikere noe til meg om at det står noen folk i veien. Ikke så lett å få de vekk, skal jeg se. Ikke lett å finne ut hva han egentlig ville for noe. Så vi får se hva vi får til. Han ønsket at de skulle gå vekk fra bildet, det skjønner jeg veldig godt. Det vi skal gjøre nå, det jo å ta et forbikjøringsbilde ut av, eller foran den hoppbakken. Det bare litt for å vise hva vi gjør når vi ute på jobb. Og sånne ting tar lang tid. Hvert klipp tar noen minutter. Så vi bruker gjerne en, 2-3 dager. På å lage en video som dere kan kose dere med i 15-20 minutter. Så, bare for å få en lite bilde av hva vi holder på med. Ok, jeg fikk et spørsmål her om mange av disse bussene er i drift i Norge. Et godt spørsmål. Jeg vet om noen. Og noen har opp gjennom årene vært i drift, så sikkert noen er blitt solgt. Så det må egentlig vi spørre om noen vet. At det går noen, ja det gjør det. Vi kan spørre Magne om han kanskje har en idé. Har du noen idéer om mange av disse her som er i Norge? HMK har to. Buss 2 i Stjørdal har vel en. Jeg vet ikke om det er noe flere enn det, altså. Nei. Jeg tenkte jeg ville ha det bildet bare når jeg kom på parkert her. Det var derfor jeg ikke ville filme. Ja, Så jeg lukker døra, du filmer, jeg rygger litt tilbake. Ja, men det kan jeg gjøre. Yes, god tur. Sånn. Du ser, en annen ting vi har glemt å nevne, ja, det må jeg få bemerke, at når vi bruker døra på denne bussen her, både foran og bak, så går de uhorvelig tregt. Sånn at hvis dette her hadde vært en ekspressbuss, og som, ja, den er jo faktisk i drift som ekspressbuss rundt forbi, så hadde jeg som sjåfør blitt rimelig lei av den døra. For den bruker, ja, som du ser nå, når han trykker på bryteren, oi, der åpner han, stille og rolig. Som en turbuss, helt fantastisk hastighet. Som en ekspressbuss, helt håpløs hastighet. Men det kan nok justeres, det har vi erfart tidligere. Så, ja Magne, er du fornøyd med det jeg har gjort til nå? Jeg håper det. Ja. Siden dette her ikke er så ofte vi driver nå, så må jeg bare dobbeltsjekke. Ja. Vi ser, nå er det filmet hele. Ja, jeg filmer når du rygger, ja. Så kan du klippe det du vil ha. Ja, det er kult. Du filmer hele den kjøringen også? Hele. Ja, det gjør jeg. Jeg vil bare se om de der personene var i bildet, for de sto jo midt i bildet. Når de ikke trenger å ha mennesker, så nei, det er akkurat det. Vil jeg jo ikke ha mennesker. Nei. Nei, men det der ser dødskult ut. Ja. Skal vi ønske velkommen tilbake igjen? Hvor mange har vi som ser på? 13. 13? Ja, det er hyggelig det. Kommenter gjerne hvis dere ser på. Ja, ja, jeg fikk en kommentar i sted. Vil dere henge med litt til? Eller skal vi stoppe? Nå kjører vi nemlig mot München. Ja. Og vi har jo lys fortsatt, så det er jo mulig å følge med litt til. Du kan jo ta dem inn en tur og vise dem hvordan det ser ut inne. Ja, jeg kan jo for så vidt gjøre det. Som du ser her, innsteget er ganske breit og fint. Du har trapp på bak førerplassen. Du kan velge å ha det på din høyre side. Det er alt etter hvordan du konfigurerer bussen når du bestiller den. Men legg merke til denne toppetasjen. Da har vi enda en fra MAN som er rundt i bussen. Han
den som har ryddet og styrt og stelt for oss. Det veldig fint, for vi ikke så flinke til å rydde selv. Har vi skjønt. Setene her, ja, de kan jeg jo egentlig fortelle, fortelle alt om. Men jeg skal ta litt om det, for ellers så blir denne filmen veldig lang. De kan jo legges bakover ganske godt. De kan også gi deg litt kjøling eller varme, alt etter hvilken temperatur du har i bussen. Og hvilken temperatur du liker, det stiller du her. I tillegg så kan du da trykke på den knappen her. Da har du massasje i ryggen. I denne bussen her så er det jo da gratis massasje når vi bruker den. Men når kunden bestiller den, så kan han legge inn at passasjeren skal skanne den QR-koden. Og så får de velge en del funksjoner som de da betaler noen kroner for. Denne her bussen har jo også, som dere ser, en 1+2 løsning. Det vil si en seterad på en side, og doble breie, fine seter på motsatt side. Nakkeputten kan du jo løfte opp og senke ned, og du kan bende slik at du kan ha hodet ditt i god støtte. Denne her er jo en enkel buss å innrede med den seteløsningen man ønsker, for det er helt, helt flatt gulv, lett å holde rent. Gir allikevel en passelig takhøyde til å være dobbeltdekker. Jeg har vært i dobbeltdekker som er lavere enn dette. Det som de har valgt å gjøre for at du skal slippe å gå litt bøyd hele veien, det er at de har senket gulvet her med trappa. Så da har du her, vil jeg si at du har kanskje en 1,80 høyde, og fremme så har du en, rundt en 1,70. Seterad helt bak, det er 44 seter som jeg nevnte. Skjermene her rundt forbi bussen, de kan jo du styre sentralt. Du har HDMI-kontakt nede, eller gammel datakontakt. Det er ganske god oppløsning, vil jeg si, når vi fikk testet de. Jeg må også be deg å legge merke til vinduene her. De er vanvittig høye. Så du har vinduer som går godt ned på siden av stolen, helt opp. Pluss at du har en vinduesrekke helt oppe, som gir deg en sånn panoramafølelse. Hvis du husker den gamle Skylineren som var på 80-90-tallet, så hadde den buer vinduet oppe. Her har de valgt å ha slette vinduer med en liten ekstra vindu over der. Det er for grunn av styrken i karosseriet. Men det gir jo også en veldig god utsyn. Og passer fint til norske forhold, hvor vi har fjorder og fjell. I tillegg så har vi en stor kjøkkenløsning. Du har overskap, du har en kjøkkenbenk som tilsvarer det man gjerne har hjemme. Du har kjøleskap, skuffer, en god vask. Du har et toalett med dansegolv, som jeg vil si. Dette her er jo helt nytt hos Neoplan nå. Dette kan jo da kundet tilpasse selvfølgelig. Dette er jo et av de største de har valgt. Jeg vil jo si det at av og til så vil jeg nesten si at de har kastet inn et toalett. Her har de ikke det. Her har de tilpasset det best mulig. Du har gode seter her nede. Her sitter du da i standard seter 2+2. Og du har sittegruppe fremme. Du har også mulighet til å lukke døra fremme, så du kan ha litt mer konferansebit. Yes, skal vi ta en liten tur frem igjen til Magne? Sånn. Ok, så. Nå har jeg vist deg en liten runde i bussen. Så hyggelig. Hva synes dere? Er dere imponert over bussen? Vi har noen tomler opp her, så det tyder på at de satt pris på en runde. Så gøy. Mm. Det er jo veldig hyggelig å høre. Det er jo en veldig flott vogn, det er det jo virkelig. Og dette her er jo virkelig en turbuss som tar det å være på turbusstur til det neste nivået. Det er noe helt eget og spesielt å sitte der inne. Du sitter komfortabel som passasjer, og det er som de sier, de som er ombord også med oss, at når du sitter oppe så virker det nesten som at du ikke er på hjul. Det virker som at du svever, eller eventuelt kjører tog, eller gjør noe annet. Det er veldig behagelig å sitte på her. Og ja, dette her er jo klart Neoplan. Skyline har blitt laget i over 55 år, er det vel snart nå. De har jo laget buss før, de vet hva de holder på med. Og det er artig å se hvordan de klarer å utvikle et produkt til å bli bare bedre og bedre og bedre. Designet er jo det samme, men innvendig så skjer det veldig mye i denne bussen. Yes. Skal vi, ja, akkurat der kom litt sol gjennom her, det har du jo savnet. Ja. Skal vi komme tilbake igjen ved en senere anledning? Vi kan ses en annen gang. Ja. Artig at dere som ser på dukker innom, og så håper jeg at vi ses igjen ved en annen anledning. Ja, ha en god kveld.